Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Time Out! Nå er det en ny dag og en ny video, og i dag er det jeg som skal legge ut video her på Time Out. Hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Lene, og jeg har min egen kanal her på YouTube som heter UrbanBeauty34. Du kan klikke på ansiktet mitt nå for å komme til den kanalen, og gjerne abonner på den hvis du liker det du ser der. I dag skal jeg snakke om noe veldig spennende, og det er dette palettet her. Det palettet her regner jeg med at mange dere har hørt om. Kanskje mange dere allerede har det. Dette her er i hvert fall Soiva Coco Blend palettet. Sånn her ser palettet ut, og i denne videoen skal jeg bare snakke masse om det palettet her. Jeg skal vise dere swatch av alle fargene. Jeg skal også vise dere hvordan jeg får til den øynesminken her, hvor jeg kun bruker palettet. Og jeg skal fortelle dere om hva jeg mener palettet, og om jeg anbefaler det eller ikke. Så hvis du vil se swatches, høre en omtale og se en sminklook med det palettet her, så er det bare å følge videre. Ok, så før jeg begynner med øyensminken, så vil jeg bare vise dere en ting veldig fort. Og det er at jeg brukte den fargen her sånn, til highlighter. Og det ble skikkelig fint. Så her kan dere se highlighteren på den ene siden. Den fargen her er faktisk den perfekte highlightfargen. Den er så fin. Så jeg vil egentlig bare vise dere at i det palettet her sånn, så får dere også en veldig fin highlightfarge. Så jeg begynner som alltid med en eyeshadow primer. Den her er fra Urban Decay. Så den aller første fargen jeg skal gå inn med er den fargen her, som er en matt, lys, hudfarget farge. Og den heter Bitter Start. Og det jeg bruker den til er bare å sette den primeren jeg nettopp la, sånn at alle andre farger jeg legger opp og blender seg ut mye lettere. Den neste fargen jeg skal bruke er den fargen her, som heter Substitute for Love. Og det er en veldig fin, varm, mellombrun farge. Og denne legger jeg bare inn i globallinjen som en overgangsfarge. Så skal jeg gå inn med Freshly Toasted, som er en litt mørkere brun med litt mer rødt i seg. Og denne plasserer jeg litt mer direkte i globallinjen for å gjøre det litt mørkere. Og så skal jeg gå inn med Warm Notes, som er den fargen her, og dette er en så fin lilla-rosa type farge. Så denne skal jeg bare legge på den ytterste halvdelen av lokket. Og den neste fargen jeg skal bruke er den fargen her, som heter Pure Ganache. Og det her er virkelig en av mine absolutt favorittfarger i hele palettet her. Det er en så fin, ren gullfarge. Så den her skal jeg bare legge på innerste halvdel av lokket. Og til underøyet skal jeg gjøre det samme som jeg gjorde i globallinjen. Da går jeg først inn med den lysebrune her, og så går jeg over med den mørkebrune etterpå. Og det aller siste jeg gjør er å gå tilbake til gullfargen som jeg la innerst på lokket, og legger den på en måte litt rundt kroken av øyet. Og helt til slutt bruker jeg den samme fargen jeg brukte i stad til highlighter, og legger en liten highlight under brynet. Og den fargen her heter Sweeter End. Så den bare legger jeg under det høyeste punktet av brynet mitt for å gi litt mer lys der. Så det er alt for øyenskyggen, så skal jeg bare legge på litt eyeliner og mascara og gjøre ferdig leppene mine, og så kommer jeg tilbake. Så det var det når det kommer til sminken og jeg brukte palettet. Jeg håper dere likte sminken og at dere synes den var fin. Så kan vi gå over til swatches og review-biten av videoen. Så den første fargen er den lyse fargen her som heter Bitter Start, og her kan dere se en swatch av den. Og det her er bare en matt, lys, litt sånn vaniljehvit hudfarget farge. Den her er ikke veldig pigmentert. Dette er en av de fargene som er minst pigmentert i palettet. Neste farge er den fargen her, og den heter Sweeter End, og den ser sånn ut. Dette her er en litt sånn metallisk taupey farge med litt sånn gull-champagne-skimmer i. Den her er veldig, veldig, veldig fin til både lokket, men også som highlighter. Den neste fargen er den fargen her, som heter Warm Notes. Og her kan dere se swatch av den, og det her er virkelig en av mine absolutt favorittfarger i hele palettet her. Det er en av de mest pigmenterte, og det er en så fin og unik farge. Det er en litt sånn varm, rød-rosa, kobber-bronse-type farge. Superfin på hele lokket, eller bare ytterst på lokket, som jeg har brukt den til i dag. Neste farge er Subtle Blend, og den ser sånn ut. Dette her også er en superfin farge, like pigmentert som den jeg snakket om i stad. Og det er en veldig fin farge.
skimrete brunfarge. Den er superpigmentert og veldig myk og kremete å legge på. Den neste fargen er Beans Are White, og jeg har aldri skjønt meg på navnet, men uansett, den ser sånn ut, og det er helt klart den mørkeste skyggen i palettet. Den her måtte jeg jobbe litt med for å få den pigmentasjonen dere kan se her, men den her er superfin til å legge ytterst på øyet, bare for å gjøre en look litt mørkere og litt mer dramatisk. Og så er vi på rad nummer to, og da er det den fargen her som heter Pure Ganache. Og det her er igjen en av mine absolutt favorittfarger i hele palettet. Swatchen kan dere se her, og det er en så fin gullfarge. Den er superskimrete, superkremete, veldig pigmentert, veldig lett å jobbe med. Dette har virkelig blitt en av mine absolutt favoritt gullfarger noensinne. Så er det fargen Substitute for Love, og det er en superfin overgangsfarge. Det er en veldig, veldig varm, matt skygge, og den her legger jeg alltid inn i globallinjen først, hva jeg bruker på dette her også. Og den neste fargen er Freshly Toasted, igjen en matt farge. Det er den fargen her, den er superfin, og det er en veldig, veldig mørk brun farge, med ganske mye sånn rødt i seg. Den neste fargen er Infusion, og det her er en av de fargene jeg har brukt minst, sånn på øynene. Her kan dere se en swatch av den, og som dere kan se, så er den veldig lik den fargen her oppe. Den eneste forskjellen er at den her er litt mer pigmentert, synes jeg i hvert fall, og den har masse glitter i seg. Og så er det den aller siste fargen i palettet, som er Delicate Acidity, og her kan dere se swatch av den. Det er litt sånn grå-lilla med litt skimmer i seg. Den er ikke superskimrete, men den er ikke helt matt. Så her har dere da swatch av alle fargene i palettet. Så mine favorittfarger i det palettet her er helt klart denne fargen, og den gulle, og de to matte brune. Men nå som dere har sett swatch av alle fargene, kan vi gå over på litt mer sånn praktisk om det palettet her. Pakningen for det første er superfin. Jeg elsker den pakningen her. Det eneste jeg ikke liker med pakningen er at det ikke er noe speil. Jeg skulle ønske det var et stort speil her, men det får gå. På Douglas koster det palettet her 188 kroner, men nå er det på salg til 160. Så hvis du vil ha det, så sjekk det ut. Jeg kommer til å legge linken til det under infoboksen. Men selv om det ikke er på salg, så er det her utrolig billig. 188 kroner for 10 øyenskygger. Det er under 20 kroner per øyenskygge. Så hvis du har tenkt litt på å kjøpe det her, men ikke har vært helt sikker på om du vil ha det eller ikke, så vil jeg bare si at jeg anbefaler det veldig masse, og synes helt klart at det er verdt pengene, spesielt med tanke på hvor billig det er, og hvor bra det er. Og hvis jeg hadde mistet det her sånn, så hadde jeg helt klart kjøpt et nytt, fordi det er så fint! Men det var egentlig alt jeg ville si. Som sagt, så ligger linken til palettet under, så bare sjekk ut infoboksen for hvor du kan få tak i det palettet her. Hvis du likte videoen, gjerne gi den en tommel opp, det setter jeg så stor pris på. Og gjerne legg inn en kommentar under i kommentarfeltet om hva du synes om palettet, enten du har det eller ikke har det. Husk å sjekke ut min kanal hvis du vil se enda flere sminke- og skjønnhetsrelaterte videoer. Da kan du bare klikke på ansiktet mitt akkurat nå. Og hvis du liker det du ser, så kan du gjerne abonnere der også. Og før jeg går vil jeg bare fort si at nå er det muligheter for å stemme til Gullsnutten. Gullsnutten er en prisutdeling for YouTubere. Og vi på Timeout hadde satt så stor pris på om dere hadde stemt på Timeout til årets nybegynnerkanal. Så da legger jeg linken til Gullsnutten under infoboksen. Bare klikk deg inn på gullsnutten.no, og så stemmer du på de YouTuberne du føler fortjener det allmest. Men det var egentlig alt jeg hadde å si. Jeg håper dere likte videoen og at dere fant den hjelpsom. Og så håper dere får en superfin dag videre, og så snakkes vi en annen gang. Ha det bra!